Hvor og mer? Valgnytt tar nå inn Skien, der statsminister Oddvar Nordli i kveld møter Kåre Willoch. En fullpakket sal nettopp lyttet til en duell mellom Nordli og Willoch, der Nordli allerede i starten gikk skarpt ut og kritiserte Willochs uttalelser om at regjeringen har misbrukt sin makt til å støtte sitt eget parti. Statsminister Nordli, er dette etter deres oppfatning en korrupsjon, en form for korrupsjon? Er dette en påstand om korrupsjon, mener jeg? Etter min oppfatning så er det langt på vei det. Og i alle tilfeller er det en påstand og en beskyldning som jeg personlig synes er meget hard å rette mot meg, regjeringen og Arbeiderpartiet. Jeg aksepterer uten videre at herr Willoch og jeg har ulike syn på for eksempel hvordan vi skulle ordne forholdet mellom brandkassen og samvirke. Jeg aksepterer uten videre at vi har forskjellige syn på pressestøtte, at vi har ulike syn på skattefritak for fagforeningskontingent, eller om tillitsmannsopplæring etter den nye arbeidsmiljøloven. Jeg synes, all right, så får vi diskutere det, men å beskylde oss for langt på vei korrupsjon, det synes jeg er for sterkt. Mener de dette er for sterkt å si fra Nordlis side? Ja, jeg har jo ikke brukt uttrykket korrupsjon, men jeg har trukket frem punkt for punkt vedtak og politiske fremstøt som jeg mener har påvist virker gunstigere for Arbeiderpartiet og dets politiske allierte enn for andre. Jeg synes det ville være rimelig om vi hadde fått forsøk på en punktvis tilbakevisning av dette, i stedet for å trekke inn Franz Josef Strauss, som oppriktig talt ikke har noe som helst med dette å gjøre. Og jeg vil gjerne legge til at alle de sakene jeg har nevnt har vi tatt opp både i Stortinget, på møter og i pressen tidligere, så jeg er noe forbauset over denne voldsomme reaksjonen at dette skulle være noe panikkinnslag i valgkamp. Dette er ting som vi mener det er riktig å trekke frem som ledd i opposisjonens kontroll med regjeringen. Men er Willoch uenig med sine eventuelle regjeringskolleger i at det er gitt pressestøtte på den måten det er gitt? Jeg har uttrykkelig sagt at når det gjelder pressestøtten har det vært noen uenighet mellom de borgerlige partiene. Men jeg mener at den favoriserer Arbeiderpartiet urimelig sterkt, og jeg mener dessuten at den i et par tilfeller har vært omlagt, til og med uten stortingsbehandling, på en måte som gir ensidig fordel til dem. Ellers er dette en av de mange sakene jeg nevnte. Det er en sak hvor jeg uttrykkelig nevnte at det ikke var full enighet i den borgerlige opposisjonen. I de andre sakene har det vært enighet i den borgerlige opposisjonen om den kritikken som er rettet mot regjeringen. Men de sa, det har også vært diskusjon om sysselsetting og økonomisk politikk her i kveld, og de sa at reallønnsøkningen må bli mindre enn Arbeiderpartiet går inn for. Hvem skal få mindre reallønnsøkning? Ja, det må jo bli alle yrkesaktive og ikke pensjonister og ikke barnefamilier. Men la meg legge til dette. I en situasjon hvor vårt land går med enormt meget større underskudd overfor utlandet enn noen har våget å frykte, og i en situasjon hvor Norge er blitt verdens dyreste land å produsere i, må vi se sannheten i øynene. Vi er nødt til å tilpasse næring efter tæring, men det tror jeg faktisk også Arbeiderpartiet nå innser, at man må gå noe langsommere frem. Kort kommentar fra Nordli. Det er jo nettopp derfor at vi gjennom vårt langtidsprogram har gått til det skritt å foreslå eller antyde som en mulig vei å gå, at vi her reduserer reallønnsøkningen fra siste fireårsperiode gjennomsnitt 5% ned til 1,5-2%. Men hvis man da ytterligere vil presse dette nedover, som man da gjerne må mene, så bør man fortelle hvem det er som skal bære dette, fordi det gir et klart bilde av hvilke alternativer vi står overfor i norsk politikk. Ja, takk for oss. Tilbake til studioen.